Hei, og velkommen til en ny video. Denne videoen har jeg kalt «Slipp kroppen din fri». Og ja, jeg skal snakke litt om alt det som på en måte skjer i kroppen vår når vi ikke klarer å si nei. Når vi ikke klarer å si, altså sette grenser og si ja til oss selv, hva dette gjør med oss. For når du sier mer nei, når du trenger det, så blir dine ja mer helhjertet. Alt det som sinnet ikke tør å føle, går kroppen vår og holder på. Alt vi ikke tør å erkjenne og romme, det kan fort bli til smerte. Fordi kroppen orker ikke lenger å bære på det. Den sier høylytt fra. Det er tungt å gå og bære på disse følelsene og disse tankene. Så det manifesterer seg som smerte i kroppen. Og det går ikke an å gå utenfor disse områdene. Vi kan ikke bypasse disse følelsene, disse spenningene, disse energiene i kroppen hvis vi virkelig ønsker å utvikle oss. Hvis vi virkelig ønsker å være frie i kroppen, så må vi gå til alle skyggesidene. Alle stedene hvor det ikke er sol, hvor det ikke er lys, hvor vi har oversett og sett en annen vei. Tiden er kommet til å gå dit hvor det er mest smertefullt å gå. For når du kommer til veis ende med disse gamle energiene og programmeringene, så vil du få klarhet på områder som ikke har vært tilgjengelige for deg. Og styrke til å fri deg fra det man trodde man var, eller måtte være. Det er belønningen man får når man er villig til å gå i alle de stedene i kroppen som vi unngår å gå. Se på de områdene vi ikke har vært villige til å se, fordi vi har følt på alt for mye frykt, kanskje skam, kanskje skyld. For hvis det er opplysthet og frigjøring du ønsker, ja, da må alle kriker og kroker bli satt fri. De mønstrene og trossystemene vi bærer med oss, må vi være villige til å analysere og vende opp ned. Det går an å stille seg selv spørsmål. Hva er det jeg tror på for å opprettholde denne tanken, denne smerten, denne energien? Hva er det jeg tror på? Fordi vi alle, vi lager oss ja, verdier og systemer som vi tror på og lever etter. Forventninger vi kanskje har. Jeg burde være sånn og sånn. Og hvis det ikke er sånn, så vil man lage smerte eller skape smerte i stedet. Så hva er det du tror på for å opprettholde denne smerten? Kanskje du har en overbevisning om at du skulle vært rik hvis ikke du er det. Kanskje du skulle vært tynn hvis ikke du var det. Kanskje du skulle hatt flere venner. Eller. Altså, det kan være utallige ting vi tror på. Tanker vi har om oss selv og andre som holder denne smerten på plass.
Kanskje vi tror vi et offer. Kanskje vi syns synd på oss selv. Kanskje vi legger skylden over på andre. Kanskje vi tror på ting vi har blitt lært opp til å tro. Fordi alt det vi mener, alt det vi gjør og føler, og hvordan vi ser verden, det kommer gjennom oppvekst og miljø. Hvordan vi har taklet traumer, hvordan vi har taklet, tatt til oss alt det som omverdenen har fortalt oss om hvordan ting er rett eller galt. En artig liten sånn historie som tegner et bilde på akkurat dette, er for de som har fulgt med ski på ski opp gjennom årene. Så Northug, han gjorde alltid et sånt stort nummer ut av at han alltid skulle slå svenskene. Dette er bare som et eksempel på trossystemer. Veldig viktig å slå disse svenskene, og lagde et stort nummer ut av det. Og når jeg hørte på hans biografi, så kom det jo frem at bestefaren hans, han var veldig opptatt av dette her med at vi måtte være bedre enn svenskene. Og lagde mye nummer ut av det når han var liten. Så når Northug da er voksen, så er det plutselig viktig å lage et nummer ut av det. For det har han blitt lært opp til, at det gjør vi. Og sånn gjelder det alt mulig, fra smått og stort. Dette var jo bare en liten uskyldig ting, men det kan være veldig mange mer kompliserte mønstre vi har, og programmering vi har, som ikke er gunstig for oss. Så velg å være den som frir deg fra dette, fra disse traumene, fra disse mønstrene. For ved å frigjøre din egen smerte, så frir du også generasjonen, de som har gått foran deg og kommer etter deg, fra fremtidige traumer. All den selvutviklingsjobben du gjør, gjør du for de som har gått foran deg, og de som kommer etter deg. Og himmelen takker deg for alt du er villig til å gi slipp på, alt du er villig til å elske, i og ved deg selv, og for at du leker dine sår. For husk at ved å ikke være villig til å gå i de stedene vi frykter, så bygger vi bare store skygger i oss selv. Mange er kjent med poenget som heter shadow work, som det heter, og ved å ikke være villig til å lyse opp alt, vil du få lange skygger. Som kommer til å deale med deg på et tidspunkt du ikke vil ønske det. Vi trenger å gå gjennom smerten for å bli ydmyke nok til å takle livet på en god måte. Det gjør oss jordet, empatiske og rause med andre mennesker. Og det er altfor mye spirituell bypassing. Men alle vil bli innhentet til slutt av sin egen ignoranse og sin egen stolthet. For når du først er villig til å gå gjennom det tunge, som kan være skam, sorg, sinne eller frykt, vil du få en helt annen forståelse enn hva du har i dag. Du vil ikke lenger frykte noe som helst. Du vil ikke lenger bære på noe som ikke lenger tjener deg. Du kan gjøre bly om til gull. Du kan være en alkymist i eget liv. Du kan være en tom beholder hvor det eneste du holder, er lys og kjærlighet. Alle følelsene dine er vann, er som vann. Og du kan være bare som en sil, så kroppen kan reagere, men ingenting fester seg.
alt bare renner igjennom. Så gå ned i dypet av det dype, og slipp kroppen og sjelen din fri. For det er nå også sånn at hvis vi bærer på smerte, så syns vi ofte synd på oss selv. Og det gir en god porsjon offerenergi. Så lenge ikke vi tør å si hva vi mener, hva vi trenger eller hva vi føler. Vi har også en stor porsjon selvmedlidenhet, så lenge vi ikke klarer å trøste oss selv. Og for hver eneste gang vi ikke uttrykker oss, avviser vi oss selv. Og dette kan lagre seg i kroppen som motstand, og kan vokse seg ganske stort opp gjennom årene. Og som jeg sa litt tidligere, at du vil få tak i klarhet på områder som ikke har vært tilgjengelig for deg, og styrke til å fri deg fra det du trodde man, det man trodde man var, det man trodde man måtte være. Jeg har lyst til å dele et mantra som dere kan bruke daglig. Jeg er villig til å føle alt. Jeg elsker alt i meg selv. Veiled meg dit som lyset ikke slipper til. Og la meg lyse mitt indre kjærlighetslys og omfavne alt som har blitt oversett. Med disse ordene så går vi videre til en meditasjon. Så da bare inviterer jeg deg til å finne deg godt til rette. Om du vil ligge eller sitte, det er helt opp til deg. Bare kjenn at du ønsker å være åpen. Du kjenner at du ønsker å være tilgjengelig. For å åpne opp i de rommene i deg selv som trengs å åpnes opp. Og du kan møte de delene av deg selv som du trenger å møte. Være villig til å se på de delene av deg selv som du ikke har vært villig til å se på eller møte. Jeg vil gjerne si fra at det å jobbe med disse tingene kan være triggende for mange. Er det veldig triggende for deg, så vil jeg bare at du stopper her og ikke går videre. Kanskje du trenger å jobbe med disse tingene sammen med en terapeut eller veileder. Så hvis det er vanskelig, så lar du bare være. En ting som kan være veldig aktiverende, veldig effektfullt og veldig fint, og virkelig komme i kontakt med dette indre barnet vårt, det er å si til det indre barnet ditt: jeg er lei meg. Jeg er virkelig lei meg for det som har skjedd. Og gjenta dette flere ganger. Jeg er så lei meg. Jeg er virkelig lei meg for alt det som har skjedd. Hva skjer med dette lille barnet når du sier dette? Kjenn etter om du kommer i kontakt med sorg eller smerte eller håpløshet. Og bare prøv å være åpen og sitt og ta imot med kjærlighet. Jeg er så lei meg. Jeg er virkelig lei meg for det som har skjedd. Jeg er lei meg for at du ikke har blitt møtt på den måten du fortjener. Jeg er lei meg for at du har vært utsatt for vonde ting og opplevelser. Men vit at jeg er til stede med deg nå. Jeg skal
aldri snu ryggen til deg igjen. Jeg skal være trofast, uttrykke hva jeg føler, si hva jeg mener. Og elske meg selv akkurat sånn som jeg er. Fordi jeg er perfekt akkurat sånn som jeg er. Og se om du kan romme de opplevelsene du ikke turte romme som barn. Fordi nå er du voksen, og du kan se dette med andre øyne. Og frykt er bare en følelse. Skam er bare en følelse. Sorg er bare en følelse. De er ikke farlige. De trengs bare å få lov til å komme opp og bli følt og bli satt fri. Så det å si høyt og kjenne hva som skjer med deg, det er utrolig verdifullt. Jeg er lei meg for å kjenne etter. Og kjenn bare nå. Bare se om vi kan på en måte finne litt balanse og jording. Kjenn at du synker ned i underlaget under deg. Kjenn at røttene dine vokser gjennom bena ned i jorden. Kjenn at du er trygg. Kjenn at du er til stede her og nå. Kjenn at det er trygt for deg å møte deg selv med åpenhet, tilstedeværelse og kjærlighet. Kunne være den personen for deg selv som du trengte som barn. Vit at du er elsket. Vit at du er tatt vare på. Og jeg vet av erfaring, gang etter gang, og bare når du klarer å gi slipp på disse opplevelsene, ved å tillate deg selv å føle de følelsene du trenger, si det du trenger å si til ditt indre barn, ta imot, gråt de tårene du trenger å gråte, kjenn på den frykten du trenger å kjenne på. Og si til deg selv, jeg er her for deg og er villig til å romme alt. Absolutt alt. Prøv om du kan ha en energi som sier alt holdes i kjærlighet. Alt holdes i tilgivelse. Alt er holdt i aksept og forståelse. Alt holdes i respekt og medfølelse. Alt rommes, alt hiles. Det er en tid for å gi slipp. Om du trenger å rope, skrike, gråte eller le, eller bevege kroppen din i de rareste bevegelser, så tillat alt å komme og være akkurat sånn som det vil. Hvis du vil, så kan du gjenta etter meg. Jeg er villig til å føle alt. Jeg er villig til å elske alt ved meg selv. Veiled meg dit hvor lyset ikke slipper til. Og la meg lyse mitt indre kjærlighetslys og omfavne alt som tidligere har blitt oversett. Bare la disse ordene synke ned i deg. Nå er vi helt i de lavere chakraene.
Vi er nede i rotchakra. Vi er nede i harachakra. Vi er helt nede i klangbunnen av oss selv. Vi er i sete for den feminine kraften i harachakra som skal romme. Kan romme og ta imot, nære og tilgi. Og rotchakra som gir deg trygghet, stabilitet. Kjenn etter om du har et kraftdyr som kanskje er til stede nå for å gi deg trygghet og jording. Selv har jeg hatt med meg en elefant veldig lenge, som virkelig gjorde meg, og som virkelig jeg kjenner på stabilitet, trygghet, kjærlighet. Så se om du kan få tak i et kraftdyr som er med deg gjennom denne reisen, som bidrar inn med en stabiliserende energi. Du er ikke alene. Følelser er ikke farlige. Selv om de kan være vonde og kompliserte, så er de ikke farlige. Bare kjenn at du kan prøve å hvile hjertet ditt og finne tillit, tilgivelse, til å romme det du trenger å romme for å sette kroppen din fri. Følelsers egen eneste misjon er å få lov til å bli følt, for så å forlate kroppen. Og da forsvinner smerten, og da endrer energien i kroppen din seg fullstendig. Sirkulasjonen i energien din endrer seg. Du vil tiltrekke deg helt andre ting. Når energien din endrer seg, endrer sinnet ditt seg, kroppen din og psyken din, og hva du tiltrekker deg og hva du manifesterer, endrer seg. Så selv om det kan være vondt og vanskelig å gå i de delene av oss selv som vi prøver å unngå, så er det en vanvittig belønning i andre enden. Bare kjenn at du synker ned i rotchakra ditt. Du synker ned i det røde. Kjenn at du bringer trygghet og glede ned i rotchakra. Du kjenner at du har stabilitet og tilstedeværelse i kroppen din. Du er elsket. Du er tatt vare på. Nå dukker det opp et gyllent lys. Det lyset dukker opp over hodet ditt. Strømmer ned over hele kroppen din. Og hjelper deg å rense og ta vekk de tingene. Det har vært vanskelig å gi slipp på. Se at alt renner ned i et sluk under føttene dine. Og så er det en motsatt kraft som kommer fra føttene dine. Som det er en lilla ild som brenner opp alt det du ikke trenger å bære på. Som brenner opp alt i auraen. Som du ikke trenger å ta med deg videre. Kjenn at du finner stabilitet i å både ha jord, jordenergi under føttene, luft til å puste, ild til å brenne opp gammelt, og vann til å rense. Alle elementene
er i balanse i deg. Alt hjelper å stabilisere veien videre. Bare kjenn at du føler deg mer og mer avslappet nå. At du synker lengre og lengre ned i underlaget. Du slapper av i føttene dine. Du slapper av i anklene dine. Du slapper av i leggene dine. Knærne og lårene dine. Du kjenner at sjelen din er takknemlig. At hjertet faller til ro. Du slapper av i ryggen og brystkassen. Armene hviler tungt ved siden av deg. Halsen din slapper av. Ansiktet ditt slapper helt av. Hodebunnen din slapper helt av. Du synker lengre og lengre ned i underlaget. Pusten din går rolig inn og ut. Husk at i bunnen av deg og i alle andre så er det ren kjærlighet og frihet som er din natur. Og alt vi har tenkt og følt som vi har lagret med oss, det er bare som små, tenker du er et lys, er det små slør som blir lagt opp på dette lyset for hver gang vi har et mønster som er frykt eller skam eller skyld eller føler oss ikke elskbar, eller så har vi laget et slør som vi har lagt over vårt eget lys. Så har vi lagt slør på slør hver gang vi ikke har stått opp for oss selv. Så har vi lagt på et nytt slør hver gang vi ikke har satt grenser. Så har vi laget et nytt slør hver gang vi ikke sier hva vi egentlig mener, så har vi laget et litt nytt slør. Så vi må ta vekk alle disse slørene igjen. Ved å være helt krystallklare på hva vi trenger. Hva vi trenger av andre og hva vi trenger av oss selv. Og helt klare på å sette grenser. Gi oss selv den oppmerksomheten vi trenger til å prosessere. Stå trygt i deg selv. Ei din egen kropp. Ei din egen sannhet. Slipp på de mønstrene du ikke vil ha lenger. Ta et oppgjør med dem en gang for alle. Lev autentisk som deg. Ikke sånn som foreldrene dine eller familien din eller andre. Bare vær deg, ditt unike deg og ditt unike uttrykk. Verden trenger akkurat det uttrykket som er deg. Det er ingen som gjør det på akkurat den måten du gjør det på. Det er ingen som sier ting på en måte og er på en måte som akkurat du er. Og det er det du har elsket høyest for. Din unikhet. Din farge og din tone og din smak. Det er det verden trenger. Jeg håper at du kan bruke noe av denne visdommen som har blitt delt i dag. Og gjenta øvelser og jobbe med ditt indre barn for å komme til bunns.
Jeg anbefaler noe som heter TRE, Trauma Exercise Release. Det kan dere google. Det er veldig effektivt for å frigjøre spenningen fra kroppen. Gjøre dans og yoga, qigong og tai chi og mange andre ting. Jeg takker for at du var her. Og jeg er så glad i dere alle sammen. Masse kjærlighet til dere. Og takk til alle som er med i gruppen min. Det er så mye kjærlighet i den gruppa, og ja, du er hjertelig velkommen hvis ikke du er med der. Det er Anne Elisabeth Lien Meditasjoner. Det er altså en gruppe. Og ja, det er virkelig inspirerende å se all den samhold og kjærlighet som er i den gruppa. Det er for dere jeg gjør dette her. Det er dere som inspirerer meg til å lage flere videoer. Så takk. Ta med deg denne kjærlighetsfølelsen ut i dagen eller inn i natten. Og vit at du er en del av alt. Med lys i hjertet til deg.